julematen. Men hvis det er noe vittenøllere, så kommer det et veldig godt tips her fra Madla Handelslag. Vi ønsker dere velkommen til en frivillig julehandel i Madla Handelslag. Vi har et rikholdig vareutvalg. Vi er kjent for å yte god service, frivillig betjening. Madla Handelslag har vært i Madlakrossen i snart 90 år. Vi har derfor lange og gode tradisjoner på mat og omsetning av matvarer. Vi har også eget bakeri, hvor vi baker de meste tingene som selges i våre butikker. Som sagt, vi har eget bakeri her, som lager alle kaker, både til som leveres her i forretningen, og så har vi også tar imot bestillinger på bryllupskaker, der de kan få to etasjer, tre etasjer, de kan få kransekaker, slottskaker og bostandskaker. Og de blir levert på døra. Hva er det som er spesielt med Madla Handelslag som frukt- og grøntavdeling? Det er friske grøntsaker og friske grøntsaker som vi mot kunden kan komme inn over. Det ble daglig fylt opp med nye ferske varer. Ja. Hver eneste dag blir det fylt opp fra til i morgen til sengkveld. Prøver til å gå på takk og holde det ordentlig. Plukke ut hvis jeg kommer til stoffer. Ja, vi er jo kjent for å ha et godt utvalg av kvalitetsvarer på både dagligvarer og ferskvarer siden her på Madla. Og vi har ganske mange kunder som setter pris på en jevn og god kvalitet hele veien. Ja, husholdningene blir jo vi er forklæret av de små husholdningene med en og to personer, og det har vi tatt litt konsekvensen av da, så vi har et veldig godt utvalg på feriemat og ferieretter for de som vil lage seg noe enkelt og raskt. Vi har nå i høst satset og spesielt på fisk, ferskfisk, og lagt om til litt ny disk og kjørt litt på det. Så der har vi et veldig bra utvalg, og vi skaffer det meste etter, som det står etter. Inkorporasjon ble det i 94 holdt en konkurranse kaffevarene i samvirkebutikkene imellom. Denne konkurransen krevte da en ganske stor innsats fra medarbeidere og avdeling i butikk. Og Madla Handelslag var da så heldig å bli utvalgt som en av de 15 beste i landet. Det vi selger mest av nå til jul er typisk julevare. Vi har ferskvare, vi har frukt og grønt, vi har mineralvann, øl, vi har nøtter og fiken, bakartikler. Ja, vi selger i grunn mye av hvert år. I desember så vil vi da selge for en ca. 22 millioner. Det vil si at med dette året vil nå en omsetning på 215 millioner på butikken. En god dag, nå før jul, så kan vi ha en 6-7000 betalende kunder inne. Det da jeg vil si i tillegg, det er at jeg vil ønske kundene en velkommen til en trivelig god julehandel. Vi er kjent for å yte god service, trivelig betjening, og fremfor alt, vi har 500 gratis parkeringsplasser. Som om ikke dette var nok, vi er også med og tilbakebetaler til våre kunder ca. 8 millioner i årsbonus i forbindelse med når regnskapet gjøres opp ut på vårparten. Når du først er i Madla Handelslag, så bør du også ta turen innom vår jernvareavdeling. Her har vi et mengde varer
som egner seg meget godt til julegaver, både for store og små. Når du først er i Mandatorvet, må du også besøke de øvrige butikkene. Mandatorvet består av 25 butikker i ulike bransjer, så her er litt for enhver smak. Husk, vi har åpent hver dag i juleuka til klokka 22. Altså hele senteret holder åpent i juleuka helt til klokka 22. Julaften lukker vi klokken 13. Velkommen til en trivelig og lønnsom handel i Mandatorvet. Mat og madlehandelslag for de som ikke har fått alt de trenger enda.